2024 var eitt hendingaríkt år fyrir Føroya Banka-samtakið. Året var med landa mest av gåen futjarligen ursliton og menning av talkildon tænaston. Året var eisen særligt at han hatt at vi skiftet navn, begge i Føroyan og i Grønland. I Føroyan får vi aftur til gåa og brunalige Føroya Banka-navnet, og i Grønlandet finner vi gåa hjelp fra konton og allmenninge et nytt og særstakt grønlengsnavn, Bank-i-vik. Som første førerske banke gjør vi ta møvlet å stående egna skjermasperringarkontor i nedbanken. Hette en tøtningar mykje verre at helkjelde leiene tjåkon og leder opp fyre at vi framöver kunne menna enn flere tjenester og vi får gjøre det lettere å være kund. Vi gjør de eisne nedbanken åkjøpes og henta så grunnleggende tjenester nå atkommelig utan kostnad for alle okkara privatkunder. Jøkken året stoler vi utrådte, mentan og imuskon velgjørende endamål. Vi så at vi standa saman og stola saman, så ber til å flytta mørsk. Året var eisne mørst av rentelatchingen, og flere latchingar i helst fire framman og kommande år. Hetta kommer vel vidt til okkara konton og i hava lån til bostad, og for å gjøre at heimon futjarlig latta. Håas rentan lakka, så ber det framvis til å få en goda rente for pengar i standa konto. Ulo vi året gjør det eisne bedre enn vanta vi årsbyrjan, og de og jeg har pensjon etter sammensperring i uiløven kunne tøylyte aftur og eitt år ved gåen avkast. Akkurat starfolk blir 4 år utbyggvinn og jeg velger kontar og vi vil gjøre borardikker uiløver. Hette parster av akkurat uikastet til borardikk og samfunnsmenningene og vi vet som størst futjarsamtak hava begge arbeid og møvelegge et avvirk. Vi arbeider avhaldende via skapa gode karmer for menning og truvna i okkar arbeidsplass. Og tog vi feien nødjast og starfolkakanningene og vi viser at okkar starfolk truva sera vel i samtakene. Hette hever all stående tøtning fire at vi kunne veide enn så gode tjenester til okkara kunder som tilbyr. Nekv nytt hent og ment, og tog var vi eisne feien å søtja framgång i årsens kundaneksumiskanning. Vi vil takka öllum kundum, starfolkun og samstarfsfellavun fyrir et godt samstarv i farna år. Vi kommande året fyrir vi til halda av fram at mennina og einfalda okkara tjenester, og her vi skapa tøy og orsko til det som hever tøtning.